Hei, og velkommen til nytt kapittel av Norsk for yrkesfag 1. Denne gangen skal det handle om retorikk. Retorikk, det er kunsten å kunne overbevise andre. Nyttig, ikke sant? Målet for denne perioden er altså å kunne lære litt om retorikk som fag. I tillegg skal vi se på hvordan retorikk blir brukt i reklame. Og sist, men ikke minst, så skal du få lov til å se nærmere på hvordan kunnskap om retorikk kan hjelpe deg med å bli enda bedre på muntlige presentasjoner. Pensum finner du presentert i en OneNote. Der kan du laste ned alt som podcast og åpne og høre det i hvilken helst podcast-spiller du har på telefonen din. Det er litt tekst. Underveis er det oppgaver, blant annet om refleksjon, som jeg anbefaler virkelig å gjøre. Reflektere over hva du har lært, hva du har forstått. I tillegg er det noen små quizzer. Du kan bli bedt om å bidra med noen av dine tanker til klassen din. Og det er også andre praktiske forslag til andre praktiske oppgaver du kan gjøre i undervisningen i grupper eller individuelt. Jeg håper det blir en lærerik periode. Jeg ønsker deg lykke til.